Ja, da det ny musikktime, og som dere sikkert vet, så arrangeres det jo snart en stor musikkfest her i Norge, takket være en liten gutt med stor stemme og et enda litt større instrument. Ja, det var en gang, langt borte, på et sted som heter Nesodden, for lenge siden, ja, 1 år faktisk, at en gutt som het Alexander Rybak skrev et eventyr. Ja, Alexander, han skrev et så fint eventyr at han fikk faktisk fremføre det i storsalen i Moskva. Ja, nei, Alexander han tok fatt i fela si, sin kjæreste eide, og begynte på den lange veien til Russland. Og da han hadde gått langt og lengre enn langt, så trodde han at han så en kaktus. Men da han så litt nærmere, så var jo ikke det noen kaktus. Det var Kate Gulbrandsen fra 1987. Jeg går en vei bare jeg kan gå. Ja, dette synes Alexander var litt plutselig, for han hadde jo tenkt å gå samme veien. Så han foreslo at de kunne som følge. Og det synes Kate var en kjempegod idé. Og Alexander han synes at Kate var så søt. Og han elsket jenter. Og hver gang han fremførte eventyret sitt, så hang tungen langt ut av munnen. Og det var et signal han sendte til de fleste jenter som kunne være av interesse. Og for Alexander så gjaldt jo det de fleste. Ja, mørket falt på, og Kate og Alexander de fant ut at de skulle slå ly for natten. Ly for natten, ja. Og Alexander han var litt så grådig opphisset av samværet med Kate at han hadde så veldig lyst til å prøve å legge armen rundt henne. Ja, så med banken i hjertet med famle hender så gjorde han et forsøk. Men plutselig, ut av det blå, som klar lyd for klar himmel, så dukker Charlotte Pirelli opp. Out of the light like a storm, like a hero, love will survive. Det var litt rart som Alexander, for han var sikker på at Charlotte Pirelli, han var en transseksuell mann. Men da han så litt nærmere, bak all sminken, så oppdaget han at brystene var ekte. Og Gud, Alexander var så glad i kvinnebryster. Og akkurat det han til å hive seg over dem, så dukket det en ny skjønnhet opp på snappelandskapet. And wild dances, ja, og i alt kaos, så våkner jo stakkars Kate. Og hun oppdager at Alexander handler på forbarmelse over 2 nye kvinnemennesker. Og i ren desperasjon så kjører han felebjørn inn i hjertet. Og i akkurat det 3 norske kjenninger kommer gående forbi. Her heart goes boom! Ja, og midt oppi alt dette her kaoset her, så dukker da Charlotte Pirelli sin onde erkeoveralt Carola opp. Du fanget av en stormvind. Og i flere ganger så har vindmaskinen tatt tak i hele følget og drar de opp mot himmels. De stiger høyere og høyere og høyere, og akkurat det holder på å nå stjernene, så tar tyngdekraften tak i de og drever de ned igjen mot jorden. Alexander rekker å se de. De passerer i revy, akkurat det 2 kvinner går på ski over steppelandskapet, med finner i håret. Lenge leve livet, livet, aldri hvor det ender. Og så gikk Alexander i bakken med en. Takk, det var alt for i dag. Takk.